Hei og velkommen. For de av dere som ikke deltar på gruppe, har vi laget et eget opplegg. Filmen du nå skal få se, de tar opp de temaene som gjennomgås i gruppe. Vi oppfordrer dere til at dere setter av litt tid til å se gjennom hele filmen, gjerne sammen med partner om det er mulig. Dersom det dukker opp spørsmål eller tanker du ønsker å drøfte i etterkant av å ha sett filmen, ønsker vi at dere tar kontakt med den helsestasjonen dere tilhører. Hei, jeg heter Tonje, og jeg er helsesykepleier. Hei, jeg heter Yvonne, og er også helsesykepleier. Denne filmen er laget for dere som har barn rundt 4 måneder. Temaene som vi tenker er spesielt relevant for dere nå er samspill, søvn og ernæring. Vi starter med samspill. Samspill er kommunikasjon og deltakelse i hverandre. Det er det som foreldre naturlig gjør med sine barn når de har gode øyeblikk sammen. Enten ved å se på hverandre, prate eller ved berøring. Det som er så spennende er hvor godt et nyfødt barn er til å kommunisere. Har dere tenkt over hvordan deres barn forsøker å kommunisere med dere nå? Dette er noe vi har fokus på her på helsestasjonen, fordi det er veldig viktig for barns videre utvikling og vekst. Her er et eksempel på hvordan samspill kan se ut mellom barn og foreldre. Human beings are born with perceptual, motor, cognitive and social skills that influence the way we interact and communicate with our surroundings. However, during the first few months, babies do not seem to be very active in their interaction with their parents. Their first means of communicating is crying, which is aimed at eliciting comfort or relieving hunger. Between 6 and 8 weeks, babies produce their first smiles, and in doing so, make a welcome step forward in showing affection and maintaining longer face-to-face interaction. These first bouts of interaction between babies and their caregivers establish a new relationship between them and provide the first signs of turn-taking. These early dialogues strengthen between 3 and 6 months, as babies become more expressive and start to engage in more structured interaction. Interacting with your baby when they show interest in you through laughter or vocalization is a great way to get early dialogue off the ground. Face-to-face contact, making noises, touching, singing, and talking slowly and in an exaggerated manner can all help communication to flow. Barnets evne til å kommunisere vises allerede kort tid etter fødsel, og det er stor endring fra fødsels til nå. Dere vil kanskje oppleve at signalene fra barna blir tydeligere og lettere å tolke nå enn da de var helt nyfødt. Kapasiteten og utholdenhetene i kontakten er større, men de trenger fortsatt pauser. Vent til barnet er klart igjen. Det kan være lurt at dere foreldre prøver å være tilgjengelige for å oppfatte og tolke barnets signaler og reaksjoner, og deretter respondere riktig og så fort som mulig. Dette kaller vi turtaking. Et godt og tidlig samspill er viktig for spedbarnets språklige, tankemessige og følelsesmessige utvikling, og det er positivt for barnet senere i livet. Vi er opptatt av at dere foreldre ser barnet deres, er nysgjerrig på det, viser glede sammen med barnet og prater med det. Prøv å sette dere inn hva barnet deres tenker, føler og hva har det behov for. Vi vet at ulike ting kan forstyrre denne kontakten med barnet. Det har for eksempel de siste årene blitt økende fokus på foreldrene sin bruk av skjerm. Har skjermbruk vært tema hjemme hos dere etter at dere fikk barn? Landsforeningen for helsesykepleiere har utarbeidet noen tips til foreldre om mobilbruk. Se på disse punktene. Det viktigste punktet, tenker vi, er at dere som foreldre snakker sammen og lager dere noen felles regler for hvordan det skal være hjemme hos dere. Det er også andre ting som kan påvirke kontakten med barnet deres. Det kan være for eksempel krangling og sinne, sykdom, det kan være fysisk eller psykisk sykdom, at man er trøtt og sliten. I slitsomme perioder så er det viktig å be om hjelp. Ta i bruk nettverket deres rundt dere, spør om hjelp.
Vi vet også at bruk av alkohol og andre rusmidler kan forstyrre samspillet mellom foreldre og barn. I større eller mindre grad så endrer vi litt væremåte når vi er påvirket av rus, og dette oppleves utrygt for barnet. Vi kan få høyere stemme, en annerledes latter, vi kan lukte litt annerledes, et annet blikk kan vi ha, og så er vi mindre sensitive for barnets signaler. Vi er opptatt av at dere foreldre tenker over egen bruk av rus og alkohol nå når dere har fått barn. Snakk gjerne sammen om det, dere foreldre. Og dersom dere ønsker å snakke med noen om det, ta kontakt med deres helsesykepleier. Har bruk av alkohol og rus vært et tema hjem til dere nå etter at dere fikk barn? Nå skal dere få se en liten film som gir oss noen refleksjoner rundt akkurat dette temaet. Tenker du om hvem du drikker sammen med? Da skal vi over på neste tema. Og det er et tema som de aller fleste foreldrene er opptatt av i denne tida. Det er nemlig søvn. Hvordan sover barnet deres nå? Noen barn sover godt og mye, mens andre lite og kort. Begge deler er like normalt, og de fleste barn etablerer en slags døgnrytme i løpet av de første månedene. Rundt 3 måneders alder så begynner produksjonen av det døgnregulerende hormonet melatonin. Derfor kan det i denne tida være et godt tidspunkt å begynne å tenke på å legge til rette for gode kveldsrutiner. Det finnes jo ingen fasit for hvordan man kan få barn til å sove, men her er noen tips som kan hjelpe dere på veien. Spedbarn skal sove på ryggen og ikke ha det for varmt. Bruk egen dyne ved samsoving. Husk også at man ikke bør dekke over vognåpning eller bilstol med teppe eller tette regntrekk når barnet sover der. Dette med tanke på overoppheting og for forebygging av krybbedød. Ro ned mot kvelden, reduser aktivitet og gi mindre stimuli. Mindre belysning når det nærmer seg leggetid. Fast kveldsrutine med stell, kos og for eksempel en sang som barnet venner seg på og forbinder med søvn. Eller også andre ting som barnet kan forbinde med søvn. For sen legging kan føre til overstimulering, og det gir større vanskeligheter med å få fin søvn. Lær barnet ditt å kjenne, se etter tegn til trøtthet, overstimulering og overtrøtthet. Barns søvnsyklus varierer mellom lett og dyp søvn. En sånn syklus kan vare fra en halv time til en time. Når barnet er lett søvn, så kan det se ut som det holder på å våkne. Ha da litt is i magen. Da kan det hende at barnet går inn i en sånn dyp søvnfase igjen, enten av seg selv eller med litt hjelp og støtte fra deg som forelder. Oppvåkninga på natt er svært vanlig og helt normalt, og det kan være et tegn på at barnet har et behov som skal dekkes. For eksempel mat, skift av bleie og diverse. Etabler faste rutiner også på dagtid, i forbindelse med måltider og dupper. Ikke kutt ut dagsøvn, i håp om at man får lengre nattesøvn. Dere må selv finne dere en fremgangsmåte som passer for deres familie og deres barn. Husk at barn er forskjellige, og søvnbehovet varierer sterkt fra barn til barn. Ikke ta det personlig om ditt barn har urolige netter eller korte dupper på dagtid. Det handler om barnets temperament, og ikke om hvor gode foreldre dere er. Siste tema i denne filmen er kosthold for barn mellom 4 og 6 måneder. Her er 10 råd som vi ønsker å gi dere. 10 råd for innføring av fast føde. For morsmelkernærte barn, prøv å utsette oppstart med fast føde til rundt 6 måneder. Det har ingen helsegevinst for et barn som ammes å starte med fast føde før det har blitt 6 måneder. Dette er det anbefalingene også Helsedirektoratet sier. Men i noen tilfeller så kan det være at barnet de skal starte med fast føde før det har blitt 6 måneder. Det kan være utilstrekkelig vekst, at barnet virker sultent selv etter hyppige brystmåltider, både på dag og natt, at barnet viser tydelig interesse for annen mat. Barn som kun får morsmelkerstatning bør få fast føde fra det har fylt 4 måneder. Det er sånn for at de skal venne seg på ulike smaker. Vent til barnet ditt viser deg at det er klart. Da skal barnet ha god hodekontroll. Det skal evne til å sitte og bøye seg fremover.
evne til å gi signal om at de er mett, for eksempel når de snur bort hodet sitt, og evne til å gripe mat og forsøke å føre den til munnen. De første månedene handler om smaker og konsistens, ikke mengde. Det kan være naturlig å begynne med tynn grøt eller moste grønnsaker som kan blandes med morsmelk eller morsmelkerstatning. Hva man velger å begynne med er opp til hver og en enkelt familie. Hensikten med annen mat er å venne barnet til ny smak, ny konsistens, spise av skje og venne på kroppen til å fordøye annen mat enn melk. Enten foreldrene velger grøt eller grønnsaker, er det ikke snakk om å begynne med et helt måltid i starten. Melk er fortsatt den viktigste maten for barnet, enten barn får morsmelk eller morsmelkerstatning. Gi gjerne barnet ditt mat du har laget selv. Det kan ofte være enklest og billigst. Følg barnets signaler, og gi selv så lite mat som en teskje kan ta tid. Når barnet har fått en teskje av den nye maten, kan man øke til 2-3 teskjeer de neste dagene, og deretter til noen flere teskjeer i samme måltid. Hvis maten ser ut til å komme ut igjen med en gang, så skyldes det her at barnet rett og slett ikke er vant til annet enn melk. De fleste barn trenger tid til å øve opp spiseferdighetene sine, slik at tunga fører den faste føden bakover mot svelget. Det beste er derfor å forsøke å føre maten inn i munnen igjen. Dersom barnet er uvillig til å spise fast føde, så er det best å vente noen dager før man prøver igjen. Man skal aldri tvinge mat i barnet. La gjerne barnet ditt utforske mat og spising selv. Sånn kan mat se ut, fra puré til biter. Tilby ulike konsistenser ut ifra alder, modenhet og munnmotorikk. Tenk trygghet, vær sammen med barnet ditt når det spiser. Sikre at barnet sitter stødig i stolen, ikke gå fra det. Brekningsrefleksen vil utløses, og det her er bra. Det er en del av det å lære seg å spise. Brekning forhindrer at de setter noe i halsen. Unngå hard og rund mat som nøtter, druer, cherrytomater, gulrot og så videre. Det er en myte at mat hjelper barnet ditt å sove. Barn våkner opp i løpet av natta av mange ulike årsaker i denne alderen, ikke bare sult. Det kan være at de fryser litt, kanskje de er sulten, eller at de har behov for omsorg og hjelp til å sovne igjen. Slapp av og prøv å ikke bekymre deg. Det tar tid å lære noe nytt, og det er tålmodighet som gjelder. Til slutt, tannpuss. Gjør tannpuss til en god vane. Start når første tann bryter frem. La tannpussen være lekbetont. Bruk en liten og myk tannbørste. La barnet ligge i begynnelsen, og etter hvert kan barnet sitte på voksnes fang med hodet i armkroken. Bruk knapt synlig mengde fluortannkrem. Små barn kan ikke spytte, og derfor er det viktig å begrense mengden tannkrem. Da var vi kommet gjennom alle temaene. Det viktigste vi vil at dere skal ha med dere etter denne filmen er: snakk med barnet ditt, prøv å få blikkontakt og undre deg over hva det prøver å fortelle deg. Og man kan legge til rette for søvn og gode rutiner, men det er ikke alltid barnet ditt vil sove likevel. Utforsk mat sammen med barnet ditt, og legg til rette for gode matopplevelser. Har dere spørsmål til det vi har snakket om i filmen, så kan dere ta opp det med helsesykepleieren på 5-måneders konsultasjon. Takk for oss. Hei igjen! Da har du fått presentert filmen, og vi håper at du opplever noe av det som nyttig. Din helsestasjon har en egen nettside med en god del informasjon rettet mot småbarnsforeldre. Søk opp Din helsestasjon. Her ligger det en egen mappe, og der har vi samlet informasjonsbrosjyrer spisset mot de temaer som ble tatt opp av fagpersonene i filmen.